Nyttefunksjon og optimal godekombinasjon ved fullkomment komplementære goder og kvasilinjær nyttefunksjon. Et viktig kjennetegn til komplementære goder er at de oppfattes som mindre nyttige når de konsumeres alene enn når de konsumeres sammen. En høyresko for eksempel blir langt mer nyttig når den brukes sammen med en venstresko. Det er ikke vanlig at kunder i en skoforretning lurer på om de helst vil ha en høyresko eller en venstresko. De fleste vil helst ha begge deler. Det finnes mange eksempler på at teknologi knytter sammen to eller flere forskjellige goder til én pakke, som blir ganske ubrukelig når den deles opp. Her er noen eksempler. For å bruke elektrisitet må du ha et elektrisk apparat. For å bruke mobilnettverk må du ha en mobiltelefon. Og for å benytte jernbanenettet må du reise med tog. Du trenger ofte bare ett eksemplar av det gode som gir deg tilgang til den andre tjenesten eller gode. Har du det ene eksemplaret, velger du fritt hvor mye du etterspør av den andre tjenesten eller gode. Dette mønstret passer ganske bra med en kvasilinjær nyttefunksjon. Den generelle formen på en kvasilinjær nyttefunksjon er u av x1 x2 er lik f av x1 pluss x2, der f av x1 er en ikke-linjær funksjon av x1. Vi forutsetter også at funksjonen er konkav i variabelen x1. Det betyr at funksjonen er stigende, men blir stadig mindre bratt med økende x1. En annen måte å si det samme på er at funksjonen oppfyller disse to vilkårene. At f derivert av x1 er positiv, og f dobbelt derivert av x1 er negativ. Denne grafen oppfyller betingelsene til en konkav funksjon. Den er stigende for alle x1 som er større enn 0. Men kurven stiger langsommere jo lengre mot høyre vi kommer i diagrammet. For å finne funksjonen til en indifferenskurve til denne nyttefunksjonen, må vi velge et bestemt nyttenivå som vi godt kan kalle U0. Vi finner indifferenskurven som representerer dette nyttenivået ved å sette nyttefunksjonen lik det valgte nyttenivået, og løse ligningen for variabelen x2. Da får vi at x2 er lik u0 minus f av x1. Grafene til indifferenskurvene til en kvasilinjær nyttefunksjon ser altså slik ut. De skjærer andreaksen i et punkt der kvantum av gode 2 er lik nyttenivået, og synker derfra mot høyre. Formen på kurven er et speilbilde av grafen til funksjonen f av x1. Disse indifferenskurvene har den egenskapen at stigningstallet til kurven er den samme for alle nyttenivå, gitt antall enheter av gode 1. Det er fordi alle indifferenskurvene er parallelle. Her ser vi tangentene til alle indifferenskurvene når vi velger m enheter av gode 1. Alle tangentene er parallelle. Når vi velger n enheter av gode 1, blir tangentene slakkere, men de er fortsatt parallelle. Vi skal utforske denne nyttefunksjonen ved å se på et eksempel. Jeg kommer ikke til å lese alle mellomregningene. Trenger du å finne ut av dem, må du ta deg tid til å granske dem nærmere på egen hånd. Eksemplet kan tjene som en mal for løsning av lignende oppgaver, og illustrere hvordan vi kan kalibrere en nyttefunksjon, det vil si finne parameterne som stemmer med observert atferd. La oss si at Vilde ønsker å kjøpe seg en bil. Antallet biler er ikke oppe til vurdering, det må bli én. Men biler kommer i mange prisklasser og kan dessuten kjøpes relativt billig i bruktmarkedet. Så bilkjøpere er som oftest mer opptatt av å velge rett prisklasse enn rett antall. Vilde er en slik bilkjøper. Det Vilde vil er
Å velge en bil hun har råd til, og kjøre den, og dermed bruke bensin, så mye som budsjettet tillater. Hun må altså bestemme seg for hvor mye hun vil bruke på bilholdet sitt, helst gjennom hele bilens brukstid. Vi antar Vildes nyttefunksjon over bil og bensin har denne formen. U av x1 x2 er lik a gange x1 opphøyet i en halv pluss x2. Der x1 er antall biler, selv om vi vet hun velger en, og x2 er antall liter bensin konsumert i løpet av bilens brukstid. Vi kommer til å late som om Vilde forsøker å finne optimalt antall biler gitt prisene, når hun egentlig leter etter en bil med optimal pris, gitt at det er én bil hun vil ha. Vi antar at parameteren A i nyttefunksjonen er eksogent gitt, fordi vi har ingen modell for hvordan konsumentenes preferanser blir til. Parameteren A sier noe om hvor stor egenverdi Vilde tillegger bilen utover den muligheten den gir henne til å brenne bensin. Mens eksponenten en halv sikrer oss at funksjonen oppfyller vilkåret om å være konkav i variabelen x1. Vi kunne valgt en annen eksponent. Da må vi passe på at eksponenten er mellom 0 og 1. Men de fleste andre eksponenter enn en halv ville ført til unødvendig vanskelig potensregning. Dette skal jo være et eksempel. Vi lar antall biler være en variabel, selv om vi vet på forhånd at Vilde vil velge én bil. I prinsippet skal hun ha samme nyttefunksjon uansett økonomi, så funksjonen må ta høyde for at hun kan være en, for eksempel, milliardær. Derfor må det være mulig for henne å velge et annet antall biler enn én. Slik vi har definert problemstillingen, er antall biler uavhengig av inntekt og budsjett. Men hvilke andre parametre trenger vi å vite for å finne A? Vi får prøve å løse oppgaven bare med symboler, så får vi se. Vi løser oppgaven på vanlig måte og begynner med å finne tangensbetingelsen. Da partiellderiverer vi nyttefunksjonen med hensyn på begge godene, og finner den marginale substitusjonsbrøken. Så setter vi den marginale substitusjonsbrøken lik prisbrøken, som er P1 delt på P2. Vi ser at variabelen x2 overhodet ikke er til stede i denne ligningen. Det betyr at Vilde velger bil uten å ta hensyn til hvor mye bensin hun ønsker å bruke. Vi ser at optimalt antall biler ikke er avhengig av inntekt eller budsjettramme, bare av prisene til de to godene. Så det er disse to parameterne vi trenger. La oss si vi observerer at hun velger en bil som koster 225 000, og at vi også vet at bensin koster 15 kroner per liter. Da vet vi nok til å bestemme parameteren A. Det er fordi A må være slik at gitt prisene P1 er lik 225 000 og P2 er lik 15, er det optimalt å velge én bil. Vi putter de opplysningene vi har inn i løsningen på vår tangensbetingelse og løser for A. Her ser vi at løsningen på Vildes optimeringsoppgave stemmer med at A har verdien 30 000. Mellomregningene kan du studere nærmere etterpå. Men vi har ennå ikke brukt budsjettbetingelsen. Den hadde ingen betydning for valget av bil, men den har betydning for hvor mye bilen blir brukt. Budsjettet avgjør hvor mye bensin Vilde har råd til. Som alltid er budsjettbetingelsen at P1 x1 pluss P2 x2 er lik R. Her har vi utnyttet at vi allerede vet at x1 er lik 1. Det er kun x2 som blir bestemt av budsjettbetingelsen. Vi ser at løsningen
blir det som er igjen av budsjettet etter at bilen er betalt, delt på bensinprisen. Men vi kommer ikke videre uten å kjenne Vildes budsjett. Så hva er Vildes budsjett? Vi antar hun setter opp et budsjett for hele bilens brukstid. La oss si at hun håper bilen vil vare i 10 år, og hun har regnet ut at hennes økonomi kan bære gjennomsnittlige utgifter til bilhold på 3875 kroner per måned. Dette skal dekke kostnadene med å kjøpe bilen pluss bensin. Som vi ser, disse opplysningene innebærer at budsjettet for bilholdet gjennom 10 år totalt blir på 465 000 kroner. Dermed vet vi nok til å finne ut hvor mye bensin Vilde vil etterspørre i løpet av bilens levetid. Hun vil totalt bruke 16 000 liter bensin på 10 år, eller 1600 per år. Et bensinforbruk på 0,8 liter på mila, eller 0,08 liter per kilometer, er ganske vanlig. Det betyr at Vildes bensinbudsjett rekker til å kjøre 200 000 kilometer på 10 år, eller 20 000 kilometer i året. Det er omtrent på nivå med bilbruken til en alminnelig pendler, med litt mer enn gjennomsnittlig pendleravstand. Oppsummering. Gitt opplysningene passer denne nyttefunksjonen til Vildes valg, at U av X1 X2 er lik 30 000 ganger X1 opphøyet i en halv pluss X2. Hun velger å kjøpe en bil som koster 225 000 og har råd til å kjøpe 16 000 liter bensin i løpet av bilens levetid. Det betyr at hun planlegger å kjøre bilen gjennomsnittlig 20 000 km hvert år i 10 år. Andre lignende eksempler. Vilde kjøper TV og må velge hvor mange kanaler hun skal abonnere på. Vilde kjøper mobiltelefon og må velge hvordan hun vil bruke nettjenester. Vilde kjøper peis og må velge hvor mye ved hun vil kjøpe.